Velkommen. Da har vi kommet til intro nummer to. Som skal omhandle øving nummer to. Og Vi starter med de individuelle oppgavene. Første oppgave handler om addisjon og multiplikasjon. og Det er den kommutative lov som skal først ut. Og Den kommutative lov for addisjon og multiplikasjon lyder som følger For alle reelle tall A og B så gjelder. A pluss B er lik B pluss plus A. Og A ganger B er lik B ganger A. Så vi kan med andre ord skifte rekkefølgen sånn som vi vil, så lenge vi har pluss og ganger. Oppgaven er enkel. Vi skal skrive opp den kommutative lov for de fire uttrykkene som vi har under. Eksempel I. Så står det A minus B er lik. Og nå må vi være litt forsiktige. Vi kan ikke bare si at det er B minus A. for det er ikke riktig. Vi må passe på å bruke den kommutative lov, og det handler om pluss. Så vi må skrive om dette her, her som minus, som en avledet operasjon av pluss. Så det blir A pluss minus B. Og det er det plusstegnet der. Det er kommutativ lov, iallfall. Så nå kan vi switche om de to uttrykkene. Så står det da minus B pluss A. Kan vi fjerne parentesen, så får vi da minus B pluss A. Som er svaret på oppgave I. Oppgave B, derimot, er litt mer sammensatt. Her må vi tenke litt mer. prøve å forberede dere så godt dere kan, til den her, slik at dere kommer til å, på øvingstimen i morgen og skjønner hva den handler om. Vi skal bruke den lov maksimalt tre ganger. Og Målet er å samle alle a her til høyre. Så målet er At vi skal ha følgende uttrykk b pluss b pluss b pluss a pluss a pluss a. Og Poenget er da at vi har lov til å kun skyfle tre ganger. Skyfler du en fjerde gang, så har du brukt én gang for mye. Deretter går vi videre til den assosiative lov. Og den lov husker vi som følger. Vi hadde tre tall A, B og C. Og enten så kan vi summere A pluss B først, og deretter pluss C. Eller så kan vi summere B pluss C først, pluss A. Samme gjelder for gange. Enten så ganger vi A ganger B først, og så ganger med C. Og eller så kan vi gange A med B ganger C, hvor da regner ut B ganger C først. Den lov Uh, Sier at vi kan i prinsippet sette parentes hvor vi vil. hen, Så lenge vi har gange eller pluss. Så Det er nettopp det vi skal gjøre på denne oppgaven. her. Vi skal skyfle på parentesene. Her har vi et uttrykk som ikke er helt, uh, Hvor parentesene er helt godt plassert. Så Jobben deres er å sette parentesene på en så fornuftig måte. At dere ser resultatet ved det blotte øye hva, hva, hva det blir. Så Det er egentlig ganske enkelt regnestykket, en men dere må sette parentesene rett. og det er Deres jobb er å da sette parentesene på rett plass. Deretter går vi over til en distributive lov som sa det at for alle reelle tall A, B og C så gjelder det at hvis vi har A ganger B pluss C, så er det samme som A ganger B pluss A ganger C. Og distributive lov er den loven som forteller oss hvordan pluss og gange jobber sammen. Og Det er den eneste loven som gjør det. Så vi sier gjerne det er hvordan de danser sammen. Vi husker at den distributive lov så kan vi vise en del kvadratsetninger. Den første kvadratsetning, andre kvadratsetning og tredje kvadratsetning. Og Her har vi en rekke uttrykk hvor vi, hvor vi da skal bruke den distributive lov og kvadratsetningene til å skrive på enklest mulig form. Det betyr å løse opp parentes, slå sammen like ledd eh, og deretter få, få, få det på så enkelt mulig form som, eh, som mulig. La oss ta f.eks. oppgave A. Der står det x pluss y i annen. Det er det samme som x pluss y ganger x pluss y. Og nå husker vi at den distributive lov eller det er den såkalte pilmetoden. Så den skal ganges med den to ganger, og den skal ganges med den to ganger. Sånn. Så da vet vi at x ganger x det er x i annen. x y, så det blir pluss X ganger Y. Y ganger X så det blir pluss Y ganger X. Og så blir det Y, gange y, det blir y ganger Y, som er Y-en. Her kan vi da bruke den kommutative lov til å samle de to leddene i midten, for de er egentlig like. Så Da kan vi skrive X i alle pluss 2 xy pluss Y i Som er svaret på oppgave én. Og Den gjenkjenner vi som første kvadratsetning. Da har vi kommet til gruppeoppgaver. Og Som dere sikkert husker fra forrige øving, så var gruppeoppgaver vanskelig. Her må man tenke og samarbeide for å løse disse oppgavene. Det handler om kvadratsetningene. Og eh, vi husker første kvadratsetning. Det er da a pluss b-a-en ellik a-jan pluss to ab pluss b-a-en. Og det var akkurat den vi gikk gjennom i oppgave a i forrige oppgave. Første kvadratsetning kan i prinsippet bevises eller eh, gjøres rede for gjennom en geometrisk arealbetraktninger. Så anta at vi har et kvadrat her. Og anta at lengden, lengden på disse kvadratene er A pluss B. Så Vi ser at vi har en del som er A, og så har vi en del som er B. Da vet vi at arealet av det, det kvadratet er A pluss B oppe i den. Så det andre. Så da er spørsmålet Finnes det en lur måte å skrive det arealet her på en annen måte? Ja, det gjør det. For vi kan trekke linjene her. Akkurat hvor A og B møtes ei linje der og ei linje der. Så får vi fire areal, mindre areal. Så da er et poenget ved å, se, ved å regne ut arealet til de fire her, så vet vi at de fire delene, når vi summerer dem, så må de være like A pluss B. An. For vi vet at arealet totalt er A pluss B. An. Så vi har i utgangspunktet A, som er da arealet, hele arealet. er lik. Ja, Kall den der for A1, altså arealet i den biten der. Kall den der for A2, er da den biten der. Kall den der for A3, og den der for A4. Da vet vi det at det totale arealet A er da lik A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Ikke sant? Det er åpenbart. Vi vet at A er lik A pluss B i A-en. Så da vet vi at dette her er da A pluss B opphøyd i A-en. Det er den der. Og det blir da lik A1. Ja, hva er da A1? Jo, høyden på rektangelet er B, og lengden er A. Så det er B ganger A. Hva er A2? Jo, høyden er B, og lengden er B. Så det er da et kvadrat med B i den. Så det blir pluss B i den. Areal tre, der er høyden er lik A, og lengden er lik A, så det er et kvadrat, og arealet er A i den. Og til slutt så har vi at høyden er lik A, og lengden er lik B. Og da får vi A ganger B. Nå kan vi da slå sammen de to B-a og A-b-ene, -a, for de er like pga. den kormutative lov. Så da kan vi skrive og flytte litt på, så får vi A i plus annen, Pluss ganger, pluss AB. Det blir to AB. Og så pluss B i igjen. Og da har vi ikke bare regna det ut vi har, ikke, legg merke til at vi har ikke brukt den distributive lov for å regne ut dette. Vi har brukt areal for å si at de to her er like. Og det er det som er poenget. Så vi har nå bevist eh, Første kvadratsetning uten å bruke en distributorlov. Vi har bevist at den er rett likevel er Ganske ved enkle arealbetraktninger. Oppgaver er da å gjøre akkurat det samme. Finne arealbetraktninger. Prøve å konstruere en situasjon som gjør at du kan bevise andre kvadratsetning. På tilsvarende geometrisk vis. Og det samme også for tredje kvadratsetning. Og husk at tredje kvadratsetning den kaller vi gjerne for konjugatsetninga. Vi ser fram til stort oppmøte, masse bra jobbing. Godt forberedte studenter. Så skal vi møte dere. Og prøv å hjelpe dere så godt som mulig i morgen fra tolv til fire. Vi snakkes.